Badevakten Arne I dag bekymret over en av gjestenes ved og vel etter besøket I hotellets svømmehall. Nei, vi hadde et uheld her I bassenget I forrige uke. Reglene krever jo at vi bytte vann av og til. Men, og det gjorde jeg. Men så hadde jeg glemt å sette at det var stengt på døra. Så var det en britisk gjest fra England som kom inn her, og så hoppet han ut I. Og nå har vi byttet flisene der han landet. Og det ble avissag. Det står her, svømmeulykke ved Bjerga Hotel. Mann stupte rett I bånd av bassenget uten advarsel om at vannet var tappet ut. Og mannen varsler søksmål av hotellet. Og det kan jeg godt forstå. Men han må jo gjøre opp for de flisene først, synes jeg. Og nå jeg litt bekymret om jeg har brukt litt for mye klor ut I vattnet. For jeg har brukt alt det der. Tre sånne beholdere, og vi skal bare bruke en liter. Og han som bader der nå, han har vært ute I bassenget I hvert fall en time. Så jeg håper det har gått bra. Jøye meg. Ja, jøye meg. What the fuck? Jeg kunne bare dukke litt til, så hadde du ingen sett noe. Det der ligger. Jøye meg.